Velkommen til en kort video her inne på hashtag kjæringeråd. Jeg skal ta for meg rett og slett speilet her. Det skal bli pent. Det man trenger for å få speilet som nytt igjen er dette. Eddik 50% og vann 50% på en sprayflaske. Brennvåt klut og en tørr klut. Det man begynner med er rett og slett å spraye denne løsningen med eddik og vann utover på speilet. Få det godt ut. Så tar man den våte kluten og får det fint utover hele speilet. Slik som dette. Når man er ferdig med det, så tar man fram den tørre kluten og rett og slett tørker utover. Se fint ut. Finish. Jeg må jo si resultatet ble bra. Våt klut, tørr klut. 50% vann, 50% eddik. Takk for meg. Følg med videre her inne på hashtag kjerringråd. Neste tips blir hvordan rengjøre en mikrobølgeovn.